Hvordan i helvete starter man en sånn her video? I januar 2020 så fikk jeg en mail fra et forlag om jeg ville skrive bok. Og jeg tok meg selv tilbake til da jeg var 16 år, og tenkte at endelig kan drømmen min gå i oppfyllelse. Jeg hadde aldri snakket med et forlag tidligere, og visste egentlig ikke hva slags forventninger jeg burde ha. Men det forlaget spurte om jeg ville lage en helt annen type bok enn en selvbiografi som jeg har villet skrive hele livet mitt, og det ville jeg ikke. Samtidig på første møte så lurte de på om det var noen andre influensere jeg visste om som ville skrive bok, og om jeg kunne sende de e-postene deres. Jeg visste jo ikke om dette var en vanlig prosedyre for et bokforlag, men jeg følte meg ikke særlig spesiell. Jeg hadde jo aldri skrevet en bok før, og tenkte at disse kan kanskje realisere drømmen min, så hvorfor ikke? 7-8 måneder senere så dro jeg til Egmont for et møte, og da nevnte jeg at jeg skulle skrive bok, og bare et par uker senere så signerte jeg kontrakt med Egmont Publishing. Og har nå skrevet en bok. Jeg har vært veldig redd, ikke bare på grunn av innholdet i boka, men jeg har vært redd for å bli sett på som enda en influencer som publiserer en bok. Jeg vet at jeg er unik, og jeg vet at jeg har en historie som veldig mange burde høre, og som veldig mange kan få hjelp av å få høre, eller noe å lese om. Jeg har jo aldri gitt ut noe før, så dette her er noe jeg definitivt ikke gjør fordi alle andre gjør det, men fordi at jeg har, siden jeg flyttet fra mamma i 2009, hatt lyst til å gjøre. 2008 var det jeg flyttet fra mamma, forresten. Jeg har gjennomgått en del tanker og tankespinn under denne prosessen, men endelig så er den ferdig. Det har vært en enormt lang prosess. Jeg har brukt over 1,5 år på å skrive den, og det her er definitivt en av de få tingene jeg er mest stolt over. Jeg er jo veldig vant til å være åpen og personlig, men den boka her blir tatt til nyere høyder. I boka så vil det være utklipp fra barnevernsjournalen min, helt tilbake fra 1997. Og det vil være gamle dagbokinnslag fra 2007. Det vil være bilder av mammaen min blant annet. For meg så er denne boka til ganske mange. Den kommer til å treffe ganske mange, men den er først og fremst til de yngre. Og derfor så har jeg valgt å skrive boka på en veldig lett måte. Jeg har skrevet den cirka sånn jeg prater, så dere kommer til å høre stemmen min når dere leser boka. Så, dette er egentlig det dere får se av meg nå. Jeg har vlogget hele prosessen, og har sittet på materialet i 1,5 år, som jeg er veldig, veldig klar for å dele nå, og jeg er så stolt. Hele den prosessen her har jeg basically gjort alene. Jeg er veldig sta. Jeg vil ikke at folk skal se ting eller lese ting før jeg er ferdig. Så det har vært veldig, veldig tøft for meg å ikke fortelle om ting som jeg skriver om, når det har vært veldig tøft. Så det har vært en veldig tung reise. Så når jeg åpnet den barnevernsmappa mi på 4-5 kilo, så var det ting der som jeg ikke visste om, og som jeg også skriver om i boka. Jeg gruer meg veldig, fordi det er mange ting der som dere ikke vet, og som jeg aldri har delt før. Men jeg håper virkelig at dere kommer til å like boka mi. Jeg har lagt hele sjelen min i den, og jeg har sittet i så mange netter, og skrevet og skrevet og skrevet, og vært på mitt dypeste meg, og fått fram alle mine følelser. Det er en link i infoboksen til boka. Dere får den selvfølgelig signert. Herregud. Jeg har bare sett det her, så mange som har publisert nå det siste 1,5 året, og jeg bare, min kommer snart, min kommer snart, min kommer snart. Jeg bare vet hvor viktig den er, og det er bare så stort for meg. Det er som en kjempelang dagbok. Og jeg vet at den kommer til å hjelpe så mange. Dere kan allerede lese litt av boka på baksiden av boka. Det er på ark.no. Kos dere med vloggen, og takk for støtten. Love you.
dag så er det tirsdag 18. februar. Klokka er 22:30 på kvelden, og jeg burde egentlig sove. Jeg har begynt på boka mi. Det høres helt surrealistisk ut, men her er den. For meg nå så føles det som at dette her er bare noe jeg skriver til meg selv. Og at det her er det ingen som skal se. Men det her kan hende hele Norge kommer til å se, og jeg er klar for det. Jeg velger å bruke boka mi til å fortelle om navnebyttet mitt, som jeg har prøvd å skjule fordi jeg har vært flau, tror jeg. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har ikke noen problemer med å bli sett på som en svak person, sånn med tanke på at jeg er åpen om angst og depresjoner. Men det her er noe annet, da. Og det å sitte og skrive på den måten her får meg på en måte til å bli litt mer sånn reflektert og sånn. Det er bare så rart. Tenk at om kanskje et år så har jeg en bok i hånda mi som jeg har skrevet. Dette har jeg drømt om så mange år. Men jeg har aldri turt å gjøre det, fordi jeg har ikke trodd på meg selv. Så det her blir jævlig spennende. Det blir mange tøffe måneder, tror jeg. Så det som skjer nå er jo at jeg skriver et lite utkast av hva jeg vil at boka skal handle om. Skal jeg sende den til de? Blir et nytt møte, og så får vi se om det blir bok eller ikke. Men jeg har veldig fingeren på at det blir en bok. Nå må jeg skrive på boka mi. Å, herregud. Nå har jeg akkurat fått vite at det blir bok! Det blir bok. Klokka er sent, og hun som er min kontaktperson, hun ringte meg, eller hun sendte meg en mail klokka 10 nå i kveld, og spurte om et nummer. Jeg visste at jeg vet det er sent, men har du et nummer jeg kan nå deg på? Og så sier hun bare sånn, Nelly, det blir bok. Jeg har gått og ventet på den dagen her så lenge nå. Det er så sjukt. Alle som jobber i har fått sett, og de har analysert, og de har lest, og de har og kommet fram til at folk digger det jeg skriver. Og jeg, det sykeste her er at i dag er det mandag 30. mars, og det er snakk om at jeg kanskje skal lansere den i høst. Det er bare noen måneder til. Høsten begynner i oktober. Mars, april, mai, juni, juli, august, september, oktober. Det er et halvt år til, liksom. Herregud. Jeg er helt tom. Og Markus bare, ja, nå kan du kalle deg forfatter. Å nei, jeg er ikke forfatter bare fordi jeg skriver en influencerbok. Men det er så mye mer enn det. Jeg har helt siden jeg har vært liten alltid hatt noe å fortelle, og alltid likt å fortelle noe, og jeg har alltid hatt lyst til å skrive bok, en selvbiografi. Men jeg har aldri turt å starte på det. Men nå har jeg et helt forlag i ryggen som hjelper meg, og jeg kan visualisere drømmen min. Heter det å visualisere drømmen sin? Jeg vet ikke helt hvorfor jeg dokumenterer det her, men jeg er en YouTuber, jeg kjenner meg selv, jeg kommer sikkert til å få bruk for det her. Jeg har alltid bare lekt med tanken om å gi ut en bok, og nå skal jeg faen meg gjøre det. Jeg, liksom, den minst populære jenta på mest slitne skolen, og det største mobbeofferet, Emonelli, liksom. Og folk kommer til å kjøpe boka mi, håper jeg da. Og gud, så pinlig om ingen kjøper boka mi, da. For at når alle andre har gitt ut bok, så er det sånn, å, jeg kjøper boka di, og så blir det sånn, kommer folk til å kjøpe min da? Om jeg skal ha sånn boksignering, kommer det noen i det hele tatt? Nei gud, jeg kommer aldri til å ville ha boksignering. Kommer ikke til å komme noen. I dag så er det torsdag 15. oktober, og ting har skjedd siden sist. Jeg har byttet til et annet bokforlag, som jeg føler er veldig, veldig riktig. Disse menneskene tar veldig godt vare på meg, og er veldig ivrige i historien min. Så det synes jeg er veldig gøy. Jeg har byttet til Egmont, og for meg så er det superstas. Jeg har kjempemasse respekt for dem, og de vet hva de driver med. Men jeg har i hvert fall fått en redaktør, supersøt dame, som heter Kjersti. Hun kommer til å være min reddende engel fremover. Jeg skal møte henne allerede på tirsdag. Jeg fikk beskjed om å prøve å bli ferdig med det første kapittelet. Hun ga meg noen utfordringer. Jeg skulle prøve å beskrive flere situasjoner. Jeg føler jeg har klart å fullføre oppgaven. Jeg sitter her i hvert fall nå. Føler meg ferdig med det første kapittelet. Jeg gleder meg til å høre hva hun har å si. Det som Kjersti har fortalt meg, og som jeg ikke har tenkt så mye på, eller ikke det helt tatt, er at jeg har en veldig muntlig tone når jeg skriver, og jeg tror det i underbevisstheten er at jeg vil at dere skal høre meg når dere leser, og føle at sånn
har jeg det? Hadde det? Jeg har jo selv valgt at jeg ikke ønsker en ghostwriter. Ikke fordi at jeg synes det er noe galt i det, men jeg er og har alltid vært veldig, veldig glad i å skrive selv. Og jeg vil ikke at noen andre skal tolke min historie. Vi har fått lanseringsmåned. August 2021. Det er et år til nesten. Jeg har jobbet med den boka her siden januar-februar. Oh my god, oh, det her er så vanskelig. Jeg har så lyst til å bare fortelle dere det med en gang. Og bare, jeg kommer med bok. Fordi det er så surrealistisk. Det er liksom, jeg sitter jo og skriver på denne boka så å si hver dag. Det har ikke gått opp for meg at denne her skal folk lese. Dette er det første jeg noensinne gir ut. Men det er jo ting i denne boka her som jeg aldri har nevnt offentlig for. Og som jeg er veldig spent på hvordan dere tar imot. Og det er liksom sånne ting som jeg ikke har tenkt helt over, men som jeg bare er så klar for å fortelle. Jeg driver og dater en jævlig fet fyr, som har spurt om han får lov til å lese noen setninger, men han vet ingenting om livet mitt enda. Så kanskje jeg i august 2021 har en kjæreste? Kanskje det er han? Og da vet han jo mye mer. Han er veldig sexy. Pen. Livet mitt kommer til å være helt annerledes sikkert i august 2021. Jeg fikk nettopp mail fra redaktøren min. Hun skal lese over det jeg skrev i dag i morgen. Men så sier hun, å så flott, da vil jeg si at første kapittel, mer eller mindre, er ferdig. I dag er det onsdag 14. april. Klokka er 10:30, og ting skjer. Jeg har begynt på det siste kapittelet, og det er det kapittelet jeg trodde kom til å bli det enkleste kapittelet, men som har vist seg å være det definitivt vanskeligste kapittelet. Og det er Løvetannbarnet, som da dreier seg om hvem jeg er nå, hva jeg har fått til, hvem jeg har blitt, hvem jeg har vokst til. Og jeg synes det er veldig vanskelig å formulere meg, og redaktøren min Kjersti, som har vært min reddende engel gjennom hele denne bokskrivningen, hun har jo som vanlig kommet med en hjelpende hånd. Jeg er sta, jeg vil få det til selv. Jeg har stått veldig på mitt gjennom hele dette bokprosjektet, og har fått det egentlig som jeg har villet hele veien. Og det er fordi jeg vil at denne boka skal være 100% min egen, og ikke en bok som noen skal tolke. Jeg har kastet kjæresten min ut av leiligheten. Jeg har sendt han hjem til seg selv for 3 dager, fordi nå skal jeg bare sitte her i 3 dager. Pal, og bare skrive. I morgen skal jeg ut og kjøpe meg litt vin. Skal jeg sitte her for meg selv og drikke litt vin. Vi har også fått en dato for fotoshoot til forsiden av boka. Jeg har også fått til frisørtime noen dager før. Så da får jeg fresh hår. Jeg skal farge håret mitt i en annen farge. Det er veldig rart at hele livet mitt, så sårbart som det er, skal på trykk og ut i butikker. I går så fikk jeg papirene i posten fra der jeg var og gikk hos psykiater, hvor det sto noen urovekkende ord som jeg hadde glemt. At jeg var suicidal som 18-åring, og sånn. Så det er definitivt en veldig, veldig tøff reise å skrive denne boka her. Og definitivt en reise jeg har hatt godt av. Vi har hatt godt av å gå inn i det og bli ferdig med det. Det vil jo for alltid være en kjempestor del av livet mitt. Men jeg er veldig klar for å legge vekk de vonde følelsene og heller begynne å ta litt mer lærdom av det da. Nå er jeg på vei til frisøren, og dette er siste gangen jeg får se meg selv i brunt hår på ganske lenge, så det blir uvant og ganske digg. Det er fredag, og på tirsdag så er det shoot for boka, så det blir spennende hans. Oh,
så er klokka straks 10:30, og jeg har akkurat krøllet håret. Nå driver jeg og sminker meg, fordi nå så skal vi ha shoot til boka. Så straks så kommer fotografen pluss en dame som heter Randi, og en som heter Ingvild, som jobber i Egmont. Jeg skal komme hit. Jeg skal sette opp en sånn her klar med klær jeg har lyst til å ha for shooten, da til fremsiden av boka. Jeg gleder meg enormt mye, men jeg er også veldig nervøs. Kjæresten min skal være med å filme for meg, sånn at dere får et litt bedre blikk av hele greien, da. Så, nå så driver jeg og fikser den her, så jeg har funnet liksom litt klær sånn. Fordi jeg har sendt meg et moodboard over hva slags type farger, bakgrunn og så videre, sånn som de ønsker. Så jeg prøver å finne litt, da. Så jeg håper det blir bra. Til jeg skal levere manus helt ferdig, og for bare 2 dager siden så fikk jeg alle barnevernspapirene mine, fordi det er jo noe jeg har lyst til å ha med i boka. Og det er totalt 4 permer. Det er barnevernspapirer fra 1997 til 2016, så det er jo en del papir å gå gjennom, og selvfølgelig så bruker barnevernet lang tid på å sende dette, så jeg får det en uke før jeg skal levere boka. Så nå har jeg bare låst meg inne på rommet her. Her skal jeg sitte, så jeg skal sitte hele natt og gråte og skrive og lese. Det har kommet en del tårer, fordi det er tungt. Jeg husker mye når jeg leser det, og hvor tøft det var. Jeg leser også ting om mamma som ikke jeg visste, som også er veldig tungt å lese. Så det er definitivt tøft, kan man si. Så åpen og ærlig som det her har jeg aldri vært med dere, og det er fryktelig sårt. 2 permer er jeg faktisk ferdig med, og jeg har begynt på den tredje nå. Jeg bruker ikke bare journalen min for å på en måte komme på ting som jeg kan skrive og skrive rundt, men jeg kommer også til å ta bilder fra journalen og putte inn, så det blir litt mer raw. Hva er det jeg har her? Åh, jeg spiser som baguette. Sånn frøbaguette. Åh, jeg setter seg alt mellom. Ja, samme der. Nå er klokken 01:00. Og jeg er akkurat ferdig med å lese disse 4 permene. Åh, Gud. Det føles bra. Resten av permene vil jeg ikke si var så tungt å lese gjennom. Fordi da var jeg på en måte eldre, og jeg husker mer, og jeg hadde mer å si, og jeg tok del i mer. Så den første permen var absolutt det verste. Fra 1997 til 2003, tror jeg det var. Og fra 2003 til 2008. Så de 2 første permene var ganske intense, kan man si. Jeg har jo snakket med mamma om at jeg skriver litt om henne, eller jeg skriver jo ganske mye om mamma, fordi mamma var jo hele livet mitt frem til jeg var 14, og jeg er veldig glad for at mamma er veldig støttende i at jeg skriver den boka, og det jeg skriver om. Alle som blir nevnt i boka får selvfølgelig lese igjennom, så det er jo veldig viktig for meg, at hun er såpass støttende i det, og sier at dette er jo dine følelser, det er ditt liv. Men yes, klokka er 01:02, og nå sitter jeg på... Jeg skal levere inn det siste kapittelet. Jeg har hatt veldig, veldig problemer med å huske rekkefølgen på når ting har skjedd. Så jeg har brukt mine journaler både hos psykiater og barnevernspapirene mine, sånn at jeg liksom husker ting. Jeg har skikkelig kake i hodet. Jeg lurer sånn på hvordan dere kommer til å ta det imot. Og som jeg vet jeg har sagt før, jeg er så redd for at folk skal tenke sånn, enda en influencer i min bok. Nå må jeg skrive ferdig. God morgen. Nå så sitter jeg og venter på folk på Teams, fordi vi skal ha lanseringsmøte. I går så var jeg på møte sammen med Kjersti, min redaktør, i nesten en time. Og det gikk veldig bra. Folk er spente, jeg er spent. Så nå er klokka 09:59, og møtet begynner om 1 minutt. Hinsides trøtt.
Nå har klokka blitt akkurat 3, og jeg har levert boka. Ferdig. Jeg vet ikke helt hva jeg føler på. Jeg er så redd for å ha formulert meg feil. Jeg er så redd for hva personer jeg omtaler i boka kommer til å si. Kommer de til å akseptere det? For hvis ikke, så må jeg fjerne ting. Det har jeg ikke noe lyst til, for dette er min historie. Jeg håper så endelig at dere kommer til å like denne boka. Nå trenger jeg å sove. Om det føles veldig riktig, er jeg klar for å dele min historie. Nå skal jeg sove. Øynene mine svir skikkelig. Men, jeg drikker alltid vann før jeg legger meg. Det er bra for hodet og for hjertet. Jeg har akkurat, eller for noen timer siden, sendt boka mi til mamma og pappa, Ingunn og Trolav, for godkjenning av boka. Jeg har vært så redd. Pappa har akkurat godkjent boka, og jeg føler så godt. Jeg har grua meg til det her så lenge. Først så fikk jeg melding fra pappa om at han hadde så mye å si, at han hadde lest, og han ville gjerne ringe meg, men jeg hadde ikke så lyst. Jeg hadde ikke lyst fordi jeg er redd for hva han vil si. Og så fikk jeg melding, jeg satt her og puslet. Jeg er hos kjæresten min forresten. Og så får jeg en melding om at han har ingenting å ikke godkjenne. Jeg har skrevet et personlig brev til han i boka, hvor jeg bare har fått en skikkelig utblåsning. Egentlig, for da tenkte jeg bare briste eller bære. Mister jeg han nå, så kommer det til å suge, men da har jeg i hvert fall fått sagt det jeg ville si. Og det er bare en sånn enorm lettelse. Og så nå venter jeg bare på mamma. Ingen utrolig, jeg er ikke så bekymret for. For de skriver jeg bare fine ting om. Men mamma også er litt 50-50 hva jeg skriver. Så det blir spennende å se hva hun sier. Men hun er hakket mer sårbar enn hva pappa er, så jeg er veldig... Og så har redaktøren min tatt kontakt med de jeg synes er vanskelig å ta kontakt med, som ikke jeg vil ha noe med å gjøre. Nå må jeg bare ta en ting om gangen her. Kjæresten min står i dusjen alt, jeg vil ha bare at han skal komme ut. Fordi jeg synes dette er... Ja. Nå, Nå så fikk jeg akkurat en telefon fra redaktøren min. Hun har snakket med de fosterforeldrene som jeg bodde hos, som ikke var så greie. Og de har godkjent alt som står i boka. Og jeg satt på telefonen og holdt på å begynne å grine. Det hadde jeg aldri trodd. Jeg er så lett da. Nå så sitter jeg inne på doen til kjæresten min, fordi han sitter i møte. Men jeg har fått på mail nå, har jeg fått forslag til boka, utsiden på boka, og baksiden av boka, og her, hvordan det vil se ut på siden. Og når jeg så det, så begynte jeg å grine. Jeg har skrevet på denne boka her i 1,5 år. Og jeg har på en måte ikke sett, jeg har visst at det har blitt en bok, men jeg har ikke sett for meg at dette her er 100% bare meg som har skrevet en hel bok, og at den skal gis ut, og den skal leses av så mange som jeg ikke kjenner, som får ta en del i denne boka her, hvor jeg er så ufiltrert. Jeg har aldri i mitt liv delt så mye som det jeg har gjort i denne boka her. Og det var så mye følelser som dukker opp når jeg liksom ser på forsiden at det står en overlevelseshistorie, fordi det er jo akkurat det der. Det er så rart å si at det skal bli en bok, at livet mitt skal bli en bok. Jeg har forresten akkurat fått mail
fra redaktøren min Kjersti. Fordi nå har boka kommet tilbake fra noe som kalles for språkvask. Hvor det er en som sitter og leser gjennom og fikser litt her og fikser litt der. Om det er noen skrivefeil og litt sånne ting. Og den gleden forresten med at pappa godkjente, den varte jo ikke så lenge. Og det skriver jeg også om i boka. Hvor lei jeg er av at jeg først blir fortalt én ting som gjør meg veldig glad. Og så dagen etterpå så stemte det ikke allikevel. Da var det litt ting her og litt ting der. Men heldigvis er det redaktøren min som har fått fikse det. Fordi jeg orker ikke. Jeg orker ikke min egen far. Jeg blir helt matt av det. Og jeg er ikke glad. Jeg skjønner at det kan være ting som han har lyst til å forandre på. Det har jeg full respekt for. Men når jeg faktisk sitter og skriver i boka om at jeg er lei av at han først sier en ting og så sier han en annen ting. Og så skjer det samme nå, når det gjelder boka, liksom. Det er, ja, veldig ironisk. Peace out. Nå så sitter jeg og plukker ut litt ting til lanseringsuka, som jeg skal ha på Instagram, hvor jeg på en måte har valgt ut forskjellige ting som jeg skal si hver dag. Dere har jo sett det. Dere har jo sett disse korte snuttene på Instagram, men noen dager så er det bare vanskeligere å lese igjennom enn andre dager. Jeg skal jo gjøre en voiceover. Jeg på en måte bare leser det opp for meg selv nå høyt. Og så bare ble det litt tøft. Det er litt ekstra arbeid som skjer med boka nå, fordi det er noen greier vi er usikre på om vi kan ta med likevel. Personvern og sånn, vet du. Selv om alle som har blitt omtalt i boka har på en måte lest og godtatt. Det er bare så mye. Men i dag så er det fredag 6. august. I morgen så har jeg invitert noen av mine nærmeste venner som vi bare skal feire en liten feiring over at boka mi er på trykk og at ting er i gang nå. Tøff bok å dele, og tingen for meg er at jeg er jo veldig vant til å dele ting, men det er ekstremt mye her jeg ikke har fortalt. Jeg har kanskje ikke sagt 80% av det som står i boka. Jeg har begynt å få litt kalde føtter, fordi det er så personlig. Det er bildet av mamma i boka, blant annet. Mamma har jeg aldri delt på sosiale medier, sånn at hun vil gjøre det for meg, og gi et bilde av hvor vakre, vakre mammaen min. Det er jeg så stolt av. Ja, jeg må ta en pause. I dag så er det 17. august, og det er 5 dager til jeg skal release boka mi. Jeg har skrevet dato på klipp. Jeg har jo filmet helt tilbake i februar 2020, så jeg må gå gjennom hele telefonen min, gå gjennom alle videoer for å sjekke hva jeg kan ha med, hva jeg har filmet til boka. For jeg har bare filmet på mobilen, og så tenkte jeg at når jeg skal lage denne bloggen her, så bare setter jeg meg ned og finner igjen filene. Men det er ikke bare, det er en ukes jobb. Så jeg kjøpte meg jo en harddisk. Bare på grunn av det. Sånn at jeg kunne ha alt lagret der. Og så fikk jeg en melding i går fra Ingvild i Egmont, som har liksom vært min hovedkontakt. Etter jeg publiserte på Instagram, og hun bare, nå er vi i gang, Jeg satt jo også og snakket med kjæresten min om det i går, før vi sovnet at jeg nesten begynner å få kalde føtter. Fordi det er så mye personlig i denne boka her. Og er jeg klar? Men så sier han at bare tenk på alle de som leser og som finner hjelp og trøst i det du skriver. Og det er veldig sånn. For jeg gjør først og fremst ikke dette for min egen del. Better get back to work again. I dag så er det lørdag 21. august. Og i morgen er jeg ferdig med teaser-uka. I morgen lanserer jeg boka. Herregud, det er så sykt. Det har jo virket mye mer stille på Instagram, nettopp fordi jeg har valgt å skru av kommentarfeltet. Så i går så la jeg ut på story en sånn her spørsmålsboks. Hva tror dere skjer i feeden min nå? Rett og slett fordi jeg savner å høre fra dere. Og det var ganske mye splittet tanker. Veldig mange tror at det er bok. Mange tror det er Løvetannbarna, min historie. Jeg har besøket Marley forresten. Mange tror det er lydbok. Og så var det en som skrev en sånn som jeg har vært så redd for. Og det er sånn, sikkert en bok som alle andre influensere. Og så skrev en, men det er den eneste jeg skal kjøpe. Og det er liksom akkurat det jeg har fryktet. Jeg vil ikke at folk skal tenke sånn, enda en bok. Men prøv heller å sette det inn i historien til de som velger å gi ut en bok. Noen gir sikkert ut en bok bare for å gi ut en bok. Og så sitter de og tenker, hva kan jeg lage en bok om? Bare for å lage en bok.
Det er sikkert noen som gjør det også. Men de aller fleste har en veldig god historie å fortelle. Og hvis det er til hjelp for noen, why not? Jeg tenkte jeg skulle komme med en siste oppdatering. Dette blir det siste dere får se i vloggen. Jeg kommer til å filme når jeg drar på, når jeg skal signere bøken og sånn. Det kommer jeg til å ta med i en video, sånn at dere får være med på det. Og eventuelt hvis jeg skal ha en boksignering et sted, noe som jeg er litt usikker på om jeg tør, fordi jeg er så redd for at det skal komme noen. Men ja, den videoen her har blitt ekstremt lang, og det blir det jo når jeg har mye å si, fordi jeg har jo som sagt filmet i 1,5 år. Men tusen hjertelig takk. Hvis du har klart å se hele videoen, kommenter en bok-emoji. Den går an å kjøpe på både Ark og Nordli, og da er det bare å søke Løvetannbarnet. Eller Nelly Krogstad, så kommer det opp. Det står jo også på Ark sine sider at boka kommer i salg den 15. september. Så det er da den kommer i butikk, og det er fra med da den blir sendt ut, tror jeg. Men forhåndssalget starter i morgen. Åh, men nå må jeg legge på. Vi snakkes i neste video. Ha det.